Hei. Ja, vi har skrevet vår tredje bok, en mat- og vinreise i Italia. Denne gangen går reisen til Veneto, som strekker seg fra Gardasjøen i vest til forbi lagunen i Venezia i øst. Og som vanlig har Bibi skrevet alt faktastoffet. Ja, og det betyr at jeg har intervjuet vinprodusenter vi besøkte, jeg har skrevet om vinhistorie, og jeg har skrevet om matkulturen, og i tillegg fått en masse oppskrifter til boka fra kokker og spisesteder vi har besøkt. Og til Bibis historie så har Tom Carlsen tatt bilder. Og Klaus har skrevet en helt annen del av boka. En skildring av selve reisen, og til den skildringen har Nils Ole Oftebro i år tegnet for oss. Så jeg har sett en del hvor jeg på en måte skriver. Jeg skriver om hele reisen fra dag til dag, om stedene vi besøkte, menneskene vi traff, vinen vi drakk, maten vi svarte, og ikke minst om konfliktene mellom oss underveis, og mine iboende fobier også underveis, og ikke minst før vi dro. Det var det å si. Bon appetito, kan du si. Ja, det kan vi si. Eller salute, som betyr skål. Salute. A tutti. Til alle.